så var det lille lørdag. Ja, nå står bilen foran huset vårt igjen. Godt å ha den her. Jeg er så glad i den. Ja, det ser jo ut som en solnedgang, men det er altså solen som står opp. Jeg håper at dette blir bra greier. Jeg håper at de får fint vær i Stavanger også. Det trenger de. Ikke noe nytt om Gabriel. Hvor han er i verden, det er ingen som aner. Han har ikke vært på neste på mange dager nå. Ja, ja. Vi får ha en fin dag. Så vi håper at vi kan få se hvordan været ser ut i Stavanger. Ja, 5 grader var det i Stavanger. Det er ikke så mye bedre her, sånn sett. Altså akkurat her og nå, så tidlig på dagen, så er det 8,5 grader her. Men det skal nå bli over 20 grader i dag, så det er ikke så gale. Jeg har en fin lille lørdag, og ta deg en liten fest, det har du fortjent. I går så lagde jeg en kaffeblogg som omhandlet den generelle daglige forjeviliseringen av Norge, som politikerne, sånn i all hovedsak, er ansvarlig for. Jeg har jo skrekkeksempelet Åse Kleveland, dere vet jo hva hun gjorde for noe. Men YouTube vil ikke at jeg skal få lov å fortelle sannheten om korrupsjonen eller noen ting. Altså, den videoen ble rett og slett forbudt i 132 land. Jeg prøvde å lage en sensurerte versjon. Den ble forbudt den også. Den klarer jeg riktig nok spille av her i Spania selv, men ikke ellers. Så jeg får se. Jeg tror jeg gir opp det prosjektet foreløpig. Vi snakkes. Ha en riktig, riktig god dag. I dag skal vi på karaoke hele gjengen. Paco og Josefa, det skal bli så kjekt. Ja, vi går sikkert å spise først, altså, men Det er bra på karaoke når alle sammen går, altså det er så kjekt. Ha en god dag. Y para todos.